til denne flua så bruker vi en Jensen-krok, størrelse 6. Det er noen nye kroker som ikke er vant med, som jeg tenkte jeg skulle prøve litt. Jeg liker formen på de veldig godt. Det er stort, fint gap. Spesielt til hackle-flu synes jeg disse er veldig fine. Virkelig et fint alternativt. Litt billigere krok enn partridge-krokene. Men sagt, så er det ikke så mye, jeg vet ikke hvor mye de tåler, men jeg skal i hvert fall prøve de. De ser veldig bra ut når man forbinder en flue. Denne flua her bruker jeg en 6-0, hvit 6-0, undertredd. Og foran på denne flua så har vi denne Magic Head. Det er forskjellig størrelse. Her står 12 på. Jeg har blitt tipset om å prøve det. Det her er jeg helt fersk på, så den skal jo stå foran og gi vanvittig bevegelse til flua. Og bevegelse har jeg jo veldig tru på, så da stikker vi den kroken ned her. Der er et hull. Så skal vi tre kroken på. Vær litt forsiktig så jeg kan kjøre kroken i fingeren. Det er selvfølgelig å miste den på bakken. Skal vi se. Oppi. Ruller den litt rundt mens man dytter. Sånn. Da får du denne koppen foran. Og det gjør at flua går helt rått i vannet. Spesielt da med disse fargene som vi lager nå. Så fiske denne her litt sånn sakte og rolig nå på vinterstid, det er litt tidlig i vår da, veldig tidlig i vår, januar, februar måned. Så vi begynner med bindtråden. Nå har vi tredd på denne og dra den helt fram. Hodet blir jo da på denne delen her. Så jeg velger å begynne med å binde på tråden helt innerst ved denne Magic Head, var det ikke det da? Jo, Magic Head, ja. Knipper jeg tråden. Kan det faktisk komme oss enda litt nærmere her. Oi, sånn ja. Nytt kamera, vet du. Sånn, tar vi noen tørninger her. Sånn, bygger vi opp litt tråd. Et lite felt der på en 3-4 mm eller noe. Og så går jeg frem igjen. Så tar jeg noen turns rundt denne her, noen litt slakke turn, en 3-4 turn, og så strammer jeg litt. Sånn, helt til dit, og så går jeg tilbake igjen. Jeg vil ikke stramme for mye på denne, for tråden har tendens til å skjære litt inn i selve plastikken, og så kan den ryke her inne, så ikke dra til for mye. Det holder. Da sitter den godt. Skal vi begynne med halen? Da begynner vi bakover. Det er en veldig stort fint gap på denne kroken her, så jeg liker den kroken veldig godt, spesielt når vi lager sånne hackle-fluer som det her og sånn. Dette her er vinterkiller. Så synes jeg liksom på en måte hackle, det tar seg veldig godt ut. Jeg tror nok jeg skal også bruke den på spekutlingen også. Så ja, da begynner vi tilbake dit, og så skal vi ha en hale. Da vil jeg gjerne ha marabou. Dette er Pearl Grey, heter den da. En grå marabou. Kan dere jo velge farger selv, men jeg synes den fargekombinasjonen jeg fikk til nå, den var, synes jeg var skikkelig bra. Jeg tror jeg på den da. Så er det jo litt ofte sånn at man har man trua, så får man også ofte fisk også. Så, ta ut et marabou-fjær. Og så velge hvor mye du vil ha bakpå. Til denne flua vil jeg gjerne ha en god bunt. Tja, sånt nå. Litt oppdrag selv, hva du vil ha.
Jeg liker ikke alt for lang hale heller, så jeg prøver å få... Jeg ruller litt rundt på bunten, ja, så ruller jeg, så ser jeg liksom... Ja, der den fin. Trent samme lengde som kroken. Går vi inn, bytter jeg han. Så liker jeg å klippe rent. Jeg liker å klippe av dette her, overflødig materiale der. Går vi rett inn og binder fast halen. Tar vi et par stramme tørn, sklir jeg handa bakover. Så binder jeg halen litt ned bak, omtrent til ditt. Vi mottager det, så går jeg opp igjen. Så kan vi godt binde ned de tampene her. Slik. Virker veldig god den kroken altså. Så skal vi ha en litt rande Crystal Mirror Flash i blue. Blå. De kommer jo sånn. Og veldig ofte så noen steder får du liksom den andre siden også. Men her tar jeg ut ett strå. Ett strå, og så klipper jeg ut det. Har vi resten av livet når du har den fargen her. Eller har den bunten her. Så bretter jeg den i to igjen. Jeg skal ikke ha så mye på her nå. Bare ett strå som er brettet i to. Binder vi den, holder vi materialet og binder bakover. Så prøver vi å få en på hver side. Sånn. Tar vi den der som er mot det her, den. Den drar vi litt mot oss, så tar vi den andre litt fra oss. Prøv å få justert de på hver side av flua bak. Litt flash på vinteren, det synes jeg... Gjør susen. Klipp av den, så den går litt lengre enn selve halen. Der. Så skal vi ha en litt dribb, og da bruker jeg bare monotråd, 0,24. Det er rester av fortomsmaterialet til skjøretfiske. Jeg pleier å kjøpe nytt hvert år. Så. Sånn, legger vi inn en ribb. Dette blir jo en vullibugger på mange måter. Sånn. Der, så går vi frem igjen. Pass på ikke bind for blankt bak. Dette har vi snakket om mange ganger, at man ikke binder over det halepartiet her. Stopper godt for det. Skarp og fin også. Spennende. Kropp, da har jeg valgt kaktus chenille, King Blue. Den heter samme som det flua heter, King Blue. Så tar vi ut den. Og blått, skjønner du. Kingfisher Blue heter jo det, eller Kingfisher Blue. Det er ikke mange som bruker de fargene her. Det er veldig ofte hvitt og rosa og oransjt som liksom går gjennom vinteren, men skal ikke kjimse denne fargen her, altså. Nå går jeg litt fort frem her uten å prate. Jeg drar av de ytterste fibrene, så jeg kommer til liksom den der kjernen. Da. Og så legger jeg inn den på siden her. Slik. Går vi frem igjen. Stopper jeg gode 2 mm foran innbindingspunktet bort ved øyet, og så hekler vi på dette her. Utrolig spennende farger altså. Må du prøve? Jeg skal i hvert fall prøve det. Så legger jeg ikke helt tett i tett, jeg legger sånn par millimeters avstand. Vi kunne sikkert ha kjørt noe flat blade under her, men jeg synes ikke det er nødvendig altså. Det her blir ganske tett og fint. Kommer vi fram, stopper vi 2 mm før øyet der, viktig, viktig. Tar den opp. Da tar vi bindetråden opp og den ned, så låser vi bindetråden. Her låser vi den kaktuschenillen med bindetråden. Tar et par gode tørn. Prøv å ikke komme for langt fram.
Klipp av den uten å ta tråden. Slik. Oh yeah. Hva sjekk de fargene. Så skal vi forsterke den. Jeg liker å forsterke den litt rann, den kaktusjonillen, for det noen skarpe skjøretenner, de gjør ofte at det kan ryke. Så jeg ribber da motsatt vei, også opp bak og fremover. Så prøv også ikke binde for mange av disse fibra. Vi vigler tråden litt frem og tilbake. En 6-7 turns eller noe sånt nå, kommer vi frem. Jeg liker solide fluer, det vet dere godt. Kommer vi frem, begynner vi fast sena. Jeg liker forhåndsklippen før jeg strammer den inn. Bretter den dobbelt. Sånn. Og så er det da å prøve å finne den senetompen. Hvor er det verden med denne da? Du. Der er den. Det var ikke godt å se den sena inni her. Jeg ser den nå. Der. Sånn. Veldig bra. Åh. Så skal vi ha et lite front tackle. Og da har vi jo også ringneck. Altså dette her er jo fra gullfasan. Gullfasan skinn. Jeg kan jo vise skinnet. Jeg fikk tak i det i dag faktisk. Her har du gullfasan skinn. Masse forskjellig. Og der ser du fargen. Den ligger inne her. Det er litt sånn kingfisher blue den også. I midten av nakken. Så hvis dere lurer på hvor jeg får tak i dette her, så kan dere sende meg en melding, så skal jeg, eller legge en kommentar, så skal jeg ta og fortelle det på enten på SMS, eller legge en kommentar, så skal jeg skrive det opp på i kommentarfeltet. Tar vi ut denne her. Og her har vi jo masse forskjellige vi kan velge mellom. Det er bare å finne et som er ja, passelig stort. Den var litt, det er ikke så veldig bra kvalitet, men oi. Flott. Ganske stort et, for det som er gøy da, det er jo at den her koppen her gjør at du får en utrolig gange i flua, og det er det jeg ser etter. En flue du kan fiske litt sakte, og ikke fortynge den heller, ser du. En flue du kan fiske litt sakte, og mye bevegelse. Binder vi den i tuppen. Dette gjør det samme som vi gjør på omebørsten. Tar et par turns. Bretter jeg bare den bakover. Drar vi fibra bakover. Så hekler vi på. Jeg kan sikkert legge inn noen kuleøyner og litt av hvert, men jeg tror jeg vil ha den sånn som dette, fordi jeg vil gjerne at denne flua ikke synker så mye. Fisken stille og rolig over noen partier jeg vet om til våren. Hvis du fisker litt dypere, så legger du bare inn noen kuleøyner eller noe. Binder du fast den. Vi tar også kapper den, ja. Sånn, der har du et front tackle som ligger som en sånn slør over flua. Den her gjør jo sånn at dette her beveger seg noe veldig, så dette her kommer til å pulsere noe helt vanvittig. Jeg vil absolutt prøve denne flua her på vinteren. Den kan jo binde i alle mulige farger. Rosa, rosa, rosa. Altså det er med den på. Men jeg tror virkelig på den der King Blue flua her i de fargene. Går vi med VIP finish. Det er en ting jeg gjerne vil ha på den flua her. Det er øyne. Og da vil jeg legge inn noen 3D-øyne. Holo Silver 5 mm 3D-øyner. Ganske store, men
Oh la la, flua blir veldig fin. Nå må jeg legge på det. Nå har jeg gått til innkjøp av Zappagap Medium er dette. Jeg har sagt mange ganger at jeg null ikke stor fan av Superlim. Og ja, det tar av den, ja, så kan du legge den opp på der. Det holder jeg ved enda. Jeg faktisk ikke noe veldig stor Superlim-fan. Den tyter ut her allerede. Får det på fingrene, så det liksom... Ja, men jeg prøver nå. Litt linlim. Må sjekke at jeg ikke har noe på fingrene først. Sånn. Da vil jeg gjerne ha en litt rann lim der, og så litt på andre siden. Og denne følte det jo med en sånn veldig fin tutt da. Det kan være det her blir et tapt prosjekt, men jeg skal prøve. Og legge en liten droppe. Og det her føler jeg kommer til å gå dårlig. Og der kommer den. Medium er jo... Skal liksom være litt lettere å jobbe med da. Legger vi en liten droppe der. Tror jeg velger å legge inn øynene med en gang. Så om vi ikke får lynlim på fingrene. Oh lord, se på det her. Jeg kjenner jeg blir litt sånn gira meg opp selv. Jeg gleder meg til å fiske med den. Så skal vi da ha en på baksida også. Forsiktig nå med den her tutten da, så ikke vi får på for mye. Her kommer den. Nei, funker ganske bra egentlig til nå. Legg lim der. Finner frem et øye. Det skal jeg peke den veien til. Prøver ikke å få dyttet fingrene fulle av superlim. Ikke noe glad i å få klint i fingrene. Holder vi den der et par sekunder, og så slipper vi den. Der har hun. Oh yes. Som sagt, hvis dere lurer på hvor jeg får tak i disse materialene, så kan dere legge en kommentar på filmen, så skal jeg skrive hvor jeg får tak i den. I tillegg nå når de sitter der, så vil jeg gjerne ha litt rann, kan gjerne bruke UV-lim oppi der, fylle opp under og over. Det er nok ikke dumt, eller du kan bare putte inn hardhead eller lakke litt da. Jeg bruker hardhead det. Jeg synes det funker veldig greit. Det tørker jo selvfølgelig ikke så fort som UV-lim, men det blir beinhardt. Så jeg fyller litt oppi her. Det synes jeg var drøy. Ta deg tid. Det er gøy når man... Bruker litt tid på fluene, synes jeg. Der, kom den. God droppe. Nå dytter jeg den godt ned der. Litt ned, godt ned bak øynene, og det her blir jo som snorkfrøken av disse fluene her. La det trekke godt inn i. Sånn, samme gjør vi under. Nå har ikke jeg den beste rotasjonsstikka, men jeg har fått meg en ny stikke da. Jeg hadde ikke noe mulighet til å investere i noen rå stikke, så jeg har klart å bytte til meg en stikke med Joakim på sitt fiske. Jeg lagde noen heavy duty flur til den. Han skal sydover og fiske, så da lagde jeg noen flur til han også. Hadde han en stikke han ikke brukte. Sånn, få dyttet litt godt ned der. Da får du et fint hode her nå. Der har hun, King Blue. Oi, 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 oi. Dette er fiskbart, altså. Dette er fiskbart. Virkelig. Så tror jeg ville bare satt den flua her nå på litt foam og la det tørke, eller bruk UV-lim. Jeg har fått bestilt inn nytt UV-lim nå, sånn blogbånd. Det kommer straks. Så der har du den flua.
første flua mi I HD. Trykk, husk å trykke liker på filmene mine, og så ta gjerne kontakt med meg hvis det noe du lurer på.